Hei, velkommen til min apologetiske blogg. Hvis du ser litt nærmere på det bildet her, så kan du se Ulf Ekman i en slags prestekappe. Det er i Sverige, i en katolsk seremoni. Sammen med romersk-katolske munker. Den der kappen ligner jo på en tempelridderkappe. Men vi vet jo alle at Ulf Ekman har blitt katolikk. Han var jo den øverste lederen i trosbevegelsen. Når jeg var medlem der i rundt 10 års tid, så var Ulf Ekman den øverste lederen i trosbevegelsen i Skandinavia. Han var høyt ansett. Og han som var pastor i Levende Ord, han sa at Ulf Ekman var hans øverste leder. Og han spurte Ulf Ekman om råd. Så Ulf Ekman, han var en guru for trosbevegelsen i Europa. Han sto jo senere frem når han ble pensjonist og sa at han konverterte og ble en katolikk. Så det vi ser gjennom Lou Angel sin tjeneste. Lou Angel, han var grunnlegger av The Call. Lou Angel avslutter The Call for å innlede Billy Grahams mantel. Altså etter at Billy Graham døde, så skulle liksom Lou Angel ta Billy Grahams mantel og så gi den til ungdommene. Så det er en slags teologi i det hele. De skal ta mantelen til den som er død og gi den videre. Sånn som Elia og Elisha i Det gamle testamentet. Men da er det her snakk om å ta ting ut av sammenhengen. Fordi historien om Elia og Elisha, det handler ikke om det er en historie man må lese i helhet i Det gamle testamentet. Og man kan ikke ta et vers ut og bruke det som man vil. Men de snakker om å ta denne mantelen til Billy Graham. Fordi når han døde, da kunne de ta den mantelen og gi den videre. Og da ville det fortsette den ilden som Billy Graham hadde. Så det er noe magisk i det hele, som de tror skjer. Millioner av unge mennesker rundt om i verden blir fortalt at de snart på overnaturlig vis kan motta evangeliseringens svevende kappe fra avdøde Billy Graham, og at denne muligheten vil være deres den 23. februar på The Call. Det er ingen mantel som vi kan aktivere eller motta. Dette er bare magi og overtro og New Age. Lou Angel, sammen med ungdom i oppdragledere, altså i IOM-organisasjonen, ifølge Charisma News, gir de her løftene. Så ungdom i oppdrag, det er en stor medspiller i det hele. De skal da ta med Billy Grahams mantel på en overnaturlig måte og gi den videre. De tror altså, Lou Angel og viktige karismatiske ledere tror at i 2019 vil Gud tenne en bevegelse i neste generasjon som aldri før. Nærmere bestemt tror disse lederne at Billy Grahams kappe for evangelisering vil bli utøst over neste generasjon, og de har kalt til en samling for å innlede den. Dette blir kalt The Send. Og det fant sted 23. februar. På Camping World Stadium, Orlando, Florida. I 2019, altså. I sommer så var det jo The Send i Norge. Og det var da en videreføring av det her. At de skal da ta mantelen til Billy Graham. Pluss, de har kokt ihop en hel masse teologi
teologisk oppkok som jeg har snakket om i de forrige episoderne som dreier seg om det sen. Alle involverte sier at dette ikke bare er et stadionsarrangement, men en bevegelse. Faktisk er Engel så trygg på dette at han har avsluttet sine mangeårige tjeneste The Call for å videreføre The Send. Så det er altså Lou Angel som står bak det her. Vi tror at Billy Grahams mantel svever og venter på at tusenvis skal ta tak i den, sier Lou Angel. Det er en kappe som er en byrde for evangelisering, for en ny æra av Jesus-evangelisten, for å manifestere en ny sæd av Jesus, altså en ny avling av Jesus-folkbevegelsen som skal finne sted. Jeg tror det sen vil være et flammepunkt for oppfyllelsen av dette ordet. Jeg tror så mye på dette at de har avsluttet The Call. Fordi han hadde jo en stor sånn her happening som heter The Call. Det var Lou Angel som også hadde funnet på det her. Han har vært vert for sine Call-stadionsamlinger i nesten 20 år. Men de siste årene har disse arrangementene fått internasjonal oppmerksomhet. I år forteller Engel til neste generasjons unge kristne at han mobiliserer misjonstjenesten, evangeliseringsgrupper og kirker over hele Nord-Amerika, til og med andre kontinenter, og ber dem kaste vekten over på et sentralt tema. Det er på tide å gjennomføre den store kommisjonen, altså misjonsbefaringen. Ja. Vis verden Jesus evangelisten. Jeg er ikke så sikker på hvem Jesus evangelisten er, men vi vet at Jesus Herren ikke ga seg selv en sånn tittel. I stedet har han gitt oss alle i oppdrag å dele evangeliet. Det ser imidlertid ikke ut til å være det denne bevegelsen handler om. Altså, ungdom i oppdrag, lederne i ungdom i oppdrag, Youth with a Mission, IWAM. Ba han, Lou Angel, om å starte en ny bevegelse. For 7 år siden sier Engel, kom IWAM-ledere, ledet av Andy Bird og Brian Brent, inn i stuen og profeterte et skifte til The Call. De delte profetisk hvordan The Call skulle bli en ny bevegelse, altså The Send. Så her er da ungdom i oppdragledere som kom til Lou Angel og profeterte og ba ham å starte en ny bevegelse. Hvorfor? Sen, Byrd og Brent profeterte at Billy Grahams kappe, eller evne til å nå mennesker, ville bli frigitt på mange enkeltpersoner og tjenester, at folk ville begynne å misjonere sine nabolag, skoler og byer med samme tro som Graham hadde for å vinne sjeler. De profeterte også at stadioner ville bli fylt av disse troende med tegn og under. Disse samtalene fant sted i god tid før Grahams død i februar 2018. Disse lederne hadde ganske enkelt mottatt åpenbaring om at akkurat som Elisha mottok Elias kappe, så var det en generasjon som ville motta Grahams kappe for evangelisering. Da Billy Graham døde i fjor, fikk Engel en ny utenom bibelsk åpenbaring. Engel var på reise og søkte Gud da han leste andre kongebok 2, der Elisha faktisk mottar Elias kappe. Elisa sier i utgangspunktet, «Jeg vil ikke forlate deg, Elia, før jeg får din ånd over meg.» Mens engelen leste disse ordene, grep den hellige ånd ham, og han skrev med store bokstaver i Bibelen sin, «Billy Graham, jeg vil ikke forlate deg før jeg får en dobbel del av din ånd i neste generasjon.» Altså, det er så magisk, hele greia. De er så... De finner på så mye rart. De er så... overtroisk på en måte. Altså det er magi i overtro. Det er ikke den enkle truen på Gud. De må liksom legge ting inn i alt. Han følte det som om Gud brakte ham inn i et guddommelig profetisk øyeblikk, og at Graham var i ferd med å passere. Han fornemmet at Kristi legeme var på vei til et Jordan-kryss, og det ville frigjøre en dobbel porsjon. Elisa bevegelse av tegn og under, mens sønner og døtre ville reise seg og bære mantelen til Billy Graham.
Den 16. februar fløy engler fra Hawaii mens han leste 2. kongebok 2.20, hvor Elisa sier «Bring meg en ny skål». Det var som en kommando som ble skutt rett inn i ånden min med Herren som sa «Bring meg en ny bolle, en ny skål, en ny bolle», sier engel. Gud fortsatte med å si «Mens før du har sett stadioner fylt med faste og bønn, kommer du til å se skåler fylt med manifestasjonen av Jesus bokrull. Herrens ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg for å bringe gode nyheter til de sårede». Bare noen få dager senere, den 21. februar, dro Billy Graham hjem til herligheten, og jeg visste at det var game on. Game on. Det var ikke game over, altså. Det var game on. Han døde, og nå var det game on. Deretter møtte engel Andy Bird fra Ungdom i oppdrag, altså IWAM. Lou Engel møtte Andy Bird fra Ungdom i oppdrag. Daniel Kolenda for Christ for All Nations. Teofilo Hayashi fra Dynamis Brasil. Mikael Kolonos fra Jesus Image. Todd White fra Lifestyle Christianity. Og Brian Brandt fra Circuit Riders. Mange flere partnere har sluttet seg, inkludert TBN, Bethel Church i Redding, One Voice, Every Home for Christ og Burn 24-7. Den nye bevegelsen, kalt The Sun, lover at hver deltaker skal bli aktivert. Activation, det er sånn som de driver på med i New Age. De aktiverer folk. Her er en del av talerne. Bill Johnson, Francis Chan, Mike Bickle, Lou Angel, Andy Bird fra Ungdom i oppdrag, Andy Bird, Heidi Baker, selvfølgelig. Lauren Cunningham, selvfølgelig. Han som grunnla Ungdom i oppdrag. Lederen av, grunnleggeren av Ungdom i oppdrag. Du ser jo gjengen. Du ser gjengen som Ungdom i oppdrag er med her. Så det er jo Mike Bickle, det er Bill Johnson, det er Todd White, det er hele, altså Andy Bird er midt oppi det hele her. Engel sier, en stor oppvåkning er nær, og dette er timen for den doble delen. Sønner og døtre, den 23. februar tror jeg at fedre i min generasjon vil overføre salvelsen til den neste. Mitt utsagn er, Billy Graham, jeg vil ikke la deg gå før jeg ser en dobbel del av din salvelse på neste generasjon. Sier IWAM's Andy Bird. Målet vårt er ikke bare for en begivenhet eller samling, men at en aktivering skal skje, sier Andy Bird. Impartation og aktivering, det er altså sånt man gjør i New Age. Selve samlingen skal være et sted hvor vi praktisk forplikter oss for å nå vår region, by, skoler, og vi forplikter oss til Gud sammen for å målrette folks grupper på en virkelig praktisk måte for å ta ansvar for evangelisering når vi tar dem inn i våre hjerter og bønner. Målet er at disse forpliktelsene skal gå ut i dagene som følger, og vi lager en strategisk plan og en nettplattform for at dette skal skje. Vi skaper ramper med nettbasert opplæring og støtter, slik at folk ikke bare kommer til et arrangement, men skaper en bevegelse. Charisma News er kilde for dette. Og den gjengen her er selvfølgelig tilknyttet ny apostolisk reformasjon. Så du ser for en sentral plass Ungdom i oppdrag har i det hele.
Så Lou Angel, han den som står for det her. Og de skal da ta mantelen til Billy Graham. Og vi vet jo at Bethel Church, de har drevet med noe som kalles for grave soaking. Man skal gå til gravene til avdøde predikanter og ligge der og soake for å få tak i mantelen deres. Det her er tett opp til nekromanti. Og det står i Bibelen at man skal ikke søke de døde. Og at det er en styggedom for Herren, at man søker de døde. Det er som hekseri og trolldom. Og det her å gå til døde predikanter for å få salvelse, det er nekromanti. Og så er det den her tingen med at de ønsker å koble det her opp til den katolske kirke. Lou Angel på hans Azusa nå møte under det Carl-arrangementet som kom før Desen. Det var 100.000 folk der. Han bøyde seg foran romerske prester og ba om tilgivelse fra Roma. Nå skal du få se det litt selv her. Levante las manos, levante las voces, canten! You are holy, te exaltamos! Cada tribu, cada nación dice, eres santo, canten ante el Señor! Legg merke til at han, Lou Angel, står og bøyer seg frem og tilbake. Det er sånn som kabbalister gjør når de skal prøve å fange opp gnisten. Da står de og bøyer seg frem og tilbake. Den såkalte gnisten. Så det er også en New Age praksis. Man ser det på hele Lou Angel. Sagrado. Eres holy, santo, santo es el Señor. Describe una sola palabra, me viene a la mente, solo hay una palabra para describir, y solo una palabra. Okay, vi må spole litt her. No hay palabra para descifrar. Tú eres el único santo, Señor. Eres el único santo. Nadie como tú, Señor. Eres santo. Día tras día. Por todo este lugar, como nos dijo Katie, ahora quiero que digan, Señor, yo estoy prometiendo ser un orador y va a orarte todas las mañanas. Voy a regresar al lugar de adoración. En lugar de los ministerios, todo el mundo, dejen de mirar a los demás, miren a Dios y contáctense con Dios para cambiar el mundo. Declaren frente a Dios que yo estoy poniendo mi cara como una persona que va a orar. Pero no solamente hoy, todos los días, adoro tu nombre, voy a orarte todos los días, pongan sus manos en oración. Digan conmigo, Dios, por tu gracia, yo hago la lección que hizo María. Yo quiero... Vamos a spule la excusa. Anoche, mi amiga, que es, ha sido... Beklager. El Mesías dijo... Den her spanske oversettelsen, bare se bort ifra det. ¿Por qué están tirándolo del lado derecho? ¿Por qué es ese... A las cuatro esquinas... que exúltenlo, que toda la tierra
lo alabe. Que toda la tierra exulte su nombre. Que toda la tierra. Queremos pedirles a los protestantes, católicos o protestantes, queremos pedirles el perdón por no haber respetado el amor de la ley de Jesús. Perdón por no haber usado amor y caridad. Y que perdono en el nombre de Jesús. Pedimos el perdón en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, hermanos y hermanas, por favor, oren por nosotros. Y nuestra misericordia, por favor, danos tu perdón y la misericordia. Y hoy quiero simbólicamente hacer un gesto. Son simbólico enhet. Avrei voluto lavare i piedi, ma non è molto pratico. Queremos lavar sus pies, Lu, pero vimos que no es muy práctico el día de hoy, pero simbólicamente voy a lavar los pies de Lu. Queremos presentar en la Iglesia Católica. Queríamos besar tus pies como católicos, Lu, y te voy a honrar con este gesto en este momento. Kissing your feet. A levantarse, católicos, millones de católicos que han venido al reino de Dios. Las cadenas ya están desatadas. El Espíritu del Señor estará con todos los católicos que van a gozar del Espíritu Santo, el avivamiento que va a salir en la Iglesia Católica como nunca antes jamás. Este es un momento de santidad. Quiero hacer lo mismo para ustedes. Vengan aquí, hermanos y hermanas. Nuestros antepasados y nuestros dirigentes de la Iglesia Católica. Sånn, nå vi enhet, sier han. Unity! Jesus, te agradezco. Porque estás rompiendo el espíritu de división. Estás preparando un avivamiento maravilloso. Y el evento que es en este evento maravilloso. Nu är det enhet mellan katolika och protestanter. Esto es lo que queríamos hacer hace 110 años. Lo vas a volver a hacer ahora. Vuélvanlo a hacer. Vuélvanlo a hacer. Vuélvanlo a hacer, Señor. Mándanos tu espíritu. Mándanos, espíritu. Que tu espíritu vuelva a venir para los católicos. Grunnleggende av det sann. Da det en del kysing og klemming her. Nosotros en el arquidiócesis queremos rezar para todos, para la evangelización de la iglesia. Se nu hvordan han bøyer seg. Frem og tilbake, frem og tilbake. Padre en el cielo. Han er inne i kabbalisme. Nos enseñaste que San Pablo, en las primeras cartas a los Corintios, de que el ojo no puede ver la mano, ni puede la cabeza. No, no se oye mucho. Pero todos nos necesitamos los unos a los otros. Ny apostolisk reformation leder var der. Señor, han står bak. Sabemos. Bak Lou Angel, sitter han bak Lou Angel der. Han har skrevet en bok om ny apostolisk reformasjon. Nuestra iglesia, nuestra nación. Pero no vamos a tener el avivamiento hasta que exista la reconciliación.
Y como Elías, a medida que Elías preparó en Israel para el primer avivamiento, primero tuvo que haber reconciliación. Como Elisha o Elías. Para volver a los corazones de los padres y los hijos, so y de los hijos hacia los padres que estén conectados. Así que, Padre de los cielos, es mi oración de ahora en adelante, desde este día histórico, que todos podamos perdonarnos unos a los otros. Tenemos que perdonarnos los unos a los otros, y si nos unimos, nuestros testigos serán poderosos en el mundo. Necesitamos unificarnos. Así que el Santo Padre Francisco ha hecho una alianza para la unidad cristiana como su representante ahora en la iglesia local. Yo hago un pacto y una alianza con Lou Angle y todos aquí presentes, que de ahora en adelante tenemos que volar united, o sea, unidos. Vi tenemos que volar unidos, o sea, en united. Es un juego de palabras. Vi i enhet, sier jeg. Nu er det slutt på den protestantiske reformasjonen. Le digo esto a todo el mundo con absoluta sinceridad y autenticidad. Los necesito. Los necesito. Los necesito. Y Señor, det snakker om enhet hele tiden. Men altså, det her er jo så klart og tydelig for hele verden. Ser dere ikke hva som skjer? Altså, de vil at man skal under den katolske kirken. Fordi det er jo ikke snakk om at den katolske kirken skal underordne seg i protestantene. Det skjer jo ikke. Katolske, altså, de kan ikke ha nattverd med protestanter. De katolske kan kun ha nattverd med de som er katolikker. Og det blir ikke enhet før man kan ha nattverd sammen. Da er det... Så det som skjer her, det er at vi skal inn under den katolske kirken. Og det samme har jo skjedd med han Kenneth Copeland. Vi må bare hoppe over annonsen. Kenneth Copeland. I knew this along, but and I heard it from the Lord. But then I also know it. Så det han Kenneth Copeland gjør her, han skal nu innlede det at de skal snakke med Pave Francis, og de skal erklære en enhet mellom den katolske kirke, og de skal erklære at det er slutt på den protestantiske reformasjonen. Tony Palmer, han er en jesuit-prest, men han døde i en motorsykkelulykke. Og Pave Francis er også en jesuit. Det vi vet, det er jo at jesuitene, de jobber for at alle skal tilbake under den katolske kirke. Fordi de var imot den protestantiske reformasjonen. Så jesuitene, de har som et spesielt oppdrag å forene alle igjen tilbake til den katolske kirke, under paven. Og han er da sammen med Kenneth Copeland. And that was the protest. In 1999, they wrote this together. Because in the Protestant church, there are a lot of cheap salvations. People were getting born again, but no fruit whatsoever. So what these two churches did, they put the two definitions together. Listen to it. I'm reading verbatim from the Catholic Vatican website. Justification means that Christ himself is our righteousness, in which we share through the Holy Spirit in accord with the will of the Father. Together we, Catholics and Protestants, Lutherans, believe and confess that by grace alone, in faith in Christ's saving works, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and receive the Holy Spirit, who renews our hearts
while equipping and calling us to good works. This brought an end to the protest of Luther. And I'd like to pray this prayer. And if you agree, you can say amen. Hørte du hva han sa? Det her gjorde slutt på Luthers protest. Og så snakker de om enhet. Det han gjør her er å manipulere folk sånn at de skal godta at de skal underlegge seg paven og komme i enhet med den katolske kirke. Så nå skal han da lese Herrens bønn om enhet. Og så kommer pave Francis på. That they all may be one. Her er pave Francis i et video, en videokonversasjon med Kenneth Copeland og gjengen. Altså på et møte, et direkte sendt møte i Kenneth Copeland sin menighet. I'm not speaking English. Og han snakker om enhet. La grammatica semplice. Viene lo spirito. E questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo. È nostalgico perché, ma succede, ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa, tutti siamo peccatori. Non so che, fratello, tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli. Vi è brødre, Fion. E dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe. Quel pianto che unisce. Med tårer av kjærlighet. Pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello. E vi parlo così, semplicemente. Con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia. Perché questo ci spingerà a trovarci. Abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi. Vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare e lasciamo che il Signore finisca l'opera che lui ha incominciato, perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. E dice uno scrittore italiano, il Manzoni, famoso, dice questa frase in un romanzo, uno gli chiede: and since we know not how to pray for him as we ought, other than to agree with him in his quest and his heart for the unity of the body of Christ. We come together in the unity of our faith. Hallelujah. Come up here and let's do it this way so he can see this whole congregation. So I've got to go to the Vatican again. Nu skal han snakke til paven da. Direkt. My dear sir. My dear sir, thank you so from the bottom of our hearts. All of these leaders represent literally tens of thousands of people that love you, that believe God with you, and in answer to your request, we have just prayed for you and with you. And we did so in the Spirit. And we believe we receive, according to the words of Jesus in Mark 11:24,
And whatsoever thing you desire when you pray, believe you receive them. Is in the fourth chapter of the book of Ephesians. Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a mature man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Thank you, sir. We do bless you. We receive your blessing. It's very, very important to us. And we bless you with all of our hearts. We bless you with all of our souls. We bless you with all of our might. And we thank you, sir. We thank God for you. And so, all of us declare together, be blessed. Once again, all together, be blessed. God's will be done. Amen. Tony, thank you, sir. My, how you blessed this place tonight. So, det var da Tony Palmer. Så det var det at han, Rick Joyner, han er da en medlem i Malteserordenen på nettsiden hans, Morningstar Ministry, så forklarer han hvorfor han har blitt en Malteserordenen. Han nekter ikke på at han er blitt det, han forklarer hvorfor han har blitt det. Og her sitter de og diskuterer The Order of St. John og The Knights of Malta. De nekter ikke på at de er med i Malteserorden. Det er Jerry Boykin og Rick Joyner.